Sikkerhetsdatabladet delt inn i totalt 16 seksjoner som det kan være lurt å gjøre seg kjent med. Seksjon 1, som står det om identifikasjon av kjemikalier og ansvarlig foretak. I seksjon 2 så opplyses det om stoffets kjemiske sammensetning. I seksjon 3 så viser stoffets viktigste faremomenter. I seksjon 4 står det om førstehjelpstiltak. I seksjon 5 så står det om hvilke tiltak man skal ta ved eventuell brannslukking. I seksjon 6 så står det om tiltak ved utilsiktet utslipp. Og her er det blant annet skrevet om metoder for opprydding og rengjøring. I seksjon 7 så står det om håndtering og oppbevaring. I seksjon 8 så står det om eksponeringskontroll og personlig verneutstyr. Her står det blant annet om hvilke hansker som egnet for å håndtere dette kjemikaliet. I seksjon 9 så står det om stoffets fysiske og kjemiske egenskaper. I seksjon 10 står det om stoffets stabilitet og reaktivitet. Og i seksjon 11 så er det opplysninger om helsefare. I seksjon 12 så står det om miljøopplysninger. Er stoffet økotoksisk? Bioakkumuleres det og annen informasjon. I seksjon 13 så står det om fjerning av kjemikalieavfall. Og i dette tilfellet så er det klassifisert som farlig avfall. I seksjon 14 så står det opplysninger om hvordan stoffet skal transporteres. I seksjon 15 er det opplysninger om lover og forskrifter knyttet til stoffet. Og i seksjon 16 er det diverse andre opplysninger om, av betydning for helse, miljø og sikkerhet.